Per Gulsvik, aller først velkommen til Mjøndalen. Mange takk. Hvordan var det på den deilige brun drakta? Var det en fin følelse? Det var nydelig, det. Gjør så godt å sommervarme den. Ja, ja. Hvordan var det å spørre deg? Nei, det var moro. Vi skårer mye mål, og vi vinner, og vi gjør det vi skal på en måte. Det er det viktigste. 3 poeng på en måte. Hvordan var det å spille deg på topp for med deg? Nei, jeg synes det var moro. Etter 10 spiller vi bra fotball, og det er perioder vi blir presset ganske lavt i både slutten av første og begynnelsen av andre, men så etter 10 vi spiller bra fotball, da ser vi og da skårer vi målet. Hvordan er formen din? Nei, den kunne jo alltid vært bedre, men den kommer seg. Det viktigste er at jeg får spille kamper på en måte, for det er der man, der da blir den bli god. Så fremover så lukter det mer målet der? Ja, jeg får håpe det. Garanter det bare. Det er bra. Jeg skal prøve så godt en gang. Ta på kampen. Vær så god.